13 er mål- og retningslinjer for viltforvaltningen, fagplan for viltforvaltning hjelp for Ørland kommune. Innstillingen er fra vinteren med formannskap på side 42. Noen som ønsker ordet om saken? Merlin? Ja, ordfører, i denne her saken så har jeg merket meg ut en del ting. Jeg sitter selv i viltnemnda, og viltnemnda, de har hjortedyr og bever som de forvalter. Og så er det en frivillig organisasjon som kaller seg Elgforvaltningsrådet, som legger frem hele planen. Jeg tok opp dette, for det står det at elgens leveområder og bestandsplan, areal, bør i størst mulig grad være sammenfallende. Det er helt feil. Det som står der, for det at dyrkamarka som vi har store skade på, de blir ikke tatt hensyn til det helt tatt. Så det er kun skaveområder som ble lagt inn i nærbestandsplan, og elgen lever snart hele året ut på jordveien. Og der går jo trafikken, så den elgen som holder ned på jorda, det er en trafikkfarlig elgen her. Så vi har mye trafikkulykker med å kjøre på elgen. Så står det videre her i dette at dagens ordning der Erskog-Høland Elgforvaltningsråd er ansvaret for planarbeidet og oppfølging av godkjent plan bør opprettholdes. Da må jeg spørre meg når jeg sitter i viltnemnda. Hvorfor skal Elgforvaltningsrådet, som er en privat organisasjon, forvalte og drive planarbeidet når viltnemnda ikke deltar i det, men får ferdig pakken og si ja eller nei? Takk. Sunde. Jeg skal prøve å være kort. Erskog-Høland Elgforvaltningsråd består av rettighetshaverne til elgjakta, og de er en interesseorganisasjon som eier fellesretten, og som innstiller eller kommer med en anbefaling. Og det er opp til viltnemnda å lytte på det eller ikke. Så det er det jeg drept i, og det gjør viltnemnda som de vil. Og det pleier vi å ha til tradisjon, at de mener at det arbeidet som Elgforvaltningsrådet gjør, den bestandsplan som blir produsert, er såpass god at den tiltrer de. Det er det ene. Når det gjelder tildeling på dyrkamark og tildeling av elgkvoter i trafikknære områder, så vet også du, Merli, at det er et fokusområde som Elgforvaltningsrådet har, og som du, hvis du har lest den planen, ser at det blir gjensynstatt særskilt ved tilleggsdyr og skadedyrtildelinger, der det er nødvendig, utover den generelle arealtildelingen som ligger. Takk. Det siste Sundby sa er at de tok hensyn til å utdele tilleggsdyr til landbruksarealet. Det er helt feil. Det er helt feil. Vi kan bevise folk som har over 10% beiteskade på eiendommene sine, og søker om tilleggsdyr, så har de for liten brøkk, er svaret fra Elgforvaltningsrådet. Og en annen ting som heter nevnt i stad, det er det at Elgforvaltningsrådet koster Erskog-Høland 100 000
100 000 ble lagt ned ifra kommunens vilkår til elgforvaltningsrådet. Så det syns jeg det godt betalt. Ja, Rådmann, det noen ytterligere kommentarer fra Gustav Solbakken før? Ja, ordfører, dette her jo, vi har jakta på en del forskjellige områder I landet nå, både på en del forskjellige dyrarter, og dette jo, denne diskusjonen foregår overalt. Men jeg synes Merlig kunne ha lagt til at han faktisk av de som har det lille arealet. Og det arealet inngår I det arealet som jeg også har, eller min kone en del av. Det 2 500 dekar. Og det ikke å forvente at et så lite jaktlag skal få drøssevis av elg. Altså det sier seg selv, og det blir en sånn mikroforvaltning av forvaltningen. Aurskog-Grønland egentlig akkurat passe størrelse når det gjelder et forvaltningsområde, etter mitt syn. Og derfor så kan vi ikke se på sånne helt Ja, jeg har mye elg på jorda. Jeg har vært ung nok til å så oljevekster I jorda. Det var jo ikke noe veldig smart. Men I hvert fall så blir det helt feil å se på de små arealene at det skal være førende for hvordan elgforvaltningsrådet skal forvalte elgstammen. Takk. Da går det øyne. Ja, jeg skal være kort. Jeg skal ikke late som jeg vet så veldig mye om viltforvaltning. Men derimot så det sånn at administrasjonen har to kompetanse på vilt og viltforvaltning. Det har vi, og vi har også en viltnemnd. Og jeg tenkte bare å legge til at de temaene som Merli tar opp, de også tatt opp med administrasjonen tidligere, og tatt opp I viltnemnda, og vurdert sånn. Og dette forslaget har da lagt fram, men dette jeg vil bare få med at dette på en måte diskutert og behandlet, og viltnemnda har jo en innstilling her. Ja. Da har vi ikke flere. Ikke kommet en avvikende forslag I forhold til innstillingen. Vi går på innstillingen.